er utrolig stolte og glade av at vår neste gjest er her hos oss. Hun er en av våre aller største artister her i Norge. Og tidligere i dag så ble det kjent at hun er nominert til hele 4 Spellmannspriser. Nå er hun her hos oss. Ta godt imot Susanne Sundfør! Oi, oi, oi. Hjertelig velkommen. Takk. Utrolig kjekt å ha deg her. Det er fint å være her. Gratulerer. Takk, jeg har blitt veldig forskjellig. Ja, men det er lov. Ja, bra. Og likevel, altså 4 Spellmannspriser. Det er jo helt utrolig. Ja, jeg har huskeliste, for det var så mange. Beste popsolist, årets album, årets produsent og årets låt. Og ikke minst så er du en soleklar favoritt til årets Spellmann. Ok. Sier i hvert fall blant oss. Ja. Hvilken pris er gjevest, eller henger høyest? Jeg synes jo alle prisene er veldig viktige, eller veldig stas å bli nominert i. Men jeg tror for meg så er kanskje produsentprisen viktigst, eller den står høyest. Ja. Hvorfor det? Nei, fordi det krever veldig mye arbeid, og veldig mye sånn, du må multitaske, og du må kunne arrangere. Du må kunne litt tekniske ting, du må kunne planlegge og kunne logistikk og sånn. Logistikk? Ja. Er du sånn produsent sånn, som sitter og så sier til en tekniker at du må gjøre sånn, eller sitter du her sånn og klipper, jeg vet ikke? Nei, jeg er ikke så proff. Jeg har egentlig ikke et studio engang. Den platen ble for det meste spilt inn i sånn hjørne av et rom med masse sånn kabler rundt meg, som en sånn vepsebol. Og jo lenger jeg jobbet, jo mer sånn kabel ble det rundt meg, så jeg måtte sånn krype ut av det vepsebolet på slutten av kvelden. Det er kanskje derfor du synes det er litt mer jobb med produseringen. Ja. Ja. Mm. Men det kan jo hende likevel litt profesjonelt, siden du er nominert til årets beste produsent. Men... Ja, jeg tenker sånn i hvert fall. Ja. Mm. Det er veldig kjent. Du har jo hatt litt anstrengt forhold kanskje til Spellmannsprisen før, eller? Nei, på ingen måte. På ingen måte. Hvordan er stemningen nå? Det er toppstemning. Nei, jeg var bare litt uenig i en kategori for noen år siden, men ellers er det toppstemning. Ja. Ja. Når dere er venner. Du kommer rett fra London, fordi du bor der? Jeg bor i London, ja. Mm. Ja. Hvorfor har du flyttet dit? Jeg har bodd i Norge nå. Jeg har aldri bodd i utlandet. Så jeg bodde i Oslo veldig lenge. Jeg bodde her i 6 år. Og så trengte jeg bare litt change of scenery. Jeg trengte å se litt nye ting. Og... Nye impulser? Nye impulser, ja. Rett og slett. Mm. Men når du skal slappe av, hvis du skal ta fri og ferie, hva gjør du da? Hva er liksom hobbyen til Susanne Sundfør? Jeg liker veldig godt å ta bilder, så jeg har begynt å ta masse bilder og kjøpt litt sånn vintage-kameraer og sånn. Så jeg tenkte i år, når jeg har tid, når jeg ikke spiller, så har jeg lyst til å reise til... mange litt sånn eksotiske steder å ta bilder. For å ta bilder selv? Hvilke steder? Jeg har veldig lyst til å dra til Amazonas. Amazonas? Amazonas, ja. Overraskende valg. Ja. Jeg har lyst til å reise mange steder i Amazonas. Som i midt i Amazonas, eller som i Amazonas. Look at her. Her skin is just like milk. And her hair the purest silk. Oh, how I love Susanne Sundfør. You are the perfect girl for me, just turn around and you will see the most charming man on TV. Come home with me. Det spiser liksom hele mennesker. Vegard er redd for slanger? Ja, jeg er jo redd. Ikke redd for slanger. Nei, men jeg er redd for alt småkryst. Oh my god, another nonsense interview. What are your plans, how do you do? Did I come all the way from London just to be stared at by a freak? A tiny curly geek. And I have 3 more shows this week. I want to go home. After the show, I will hide in her dressing room, ask her to follow me home. As soon as it's over, I'll go straight to the airport and board the first flight to go home. As you can see, this interview is over. It doesn't matter, it sucked anyway. I'm Susanne Sundfør and I live in London. I'm not Graham Norton, I don't care. I wanna go home, home where there's room for both of us. Home, far from television shows. I wanna go home, oh Susanne, you are the angel of my dream. This is the last time you will see me on TV. Vi må dessverre ta en kjapp reklamepause, men så kommer vi tilbake. Da skal vi ha en ny musikkvideo, vi skal ha en ny ukens sketsj. Men først av alt, gi en kjempeapplaus til verdens aller beste Susanne Sundfør!